Mitt navn er Evin. Jeg er 24 år gammel. Jeg kommer fra Skien. Jeg jobber på Vitus apotek på Litorvet. Her er jeg relativt ny, men jeg har jobbet i apotek i over 6 år. Jeg har en fast stilling på 70% og trives veldig godt med det. Vi har arbeidstider fra for eksempel 8:45 til klokken 16. Og så har vi kveldsvakter som innebærer at vi jobber fra 12 til 20. Arbeidsoppgavene dine som en apotektekniker, det er å først og fremst ekspedere kunder. Varer som er i selvvalget er alt fra hudpleieprodukter, smertestillende produkter til barn og diverse. Vi rydder varer, vi setter ut varer, vi håndterer kampanjer, setter opp nye kampanjer. Og så jobber vi med varer bak som er reseptbelagte varer. Hei, hei. Kan jeg hjelpe deg med noe? Ja, egentlig. Jeg har en sønn som har fått utslett som klør veldig. Diskresjon er veldig viktig, fordi vi har kunder som henter medisiner som kan være litt ubehagelig for dem. Og det kan være alt fra vanlig Paracet til inkontinens. Så vi må ta hensyn til alle kundene våre og ikke drive og for eksempel skrike når vi sier hva kunden skal ha. Estra, jeg har en kunde som jeg tror kan ha skabb, eller sønnen, har slitt med eksem før. De har prøvd Canoderm, og de har pleid å hjelpe til vanlig vis. Når kunden skal hente en medisin på resept, så er systemet vårt laget sånn at vi må få en kontroll fra en farmasøyt for å kunne levere ut den medisinen. Og det er her farmasøyten kommer inn i bildet og eventuelt gir tilleggsinformasjon om den medisinen. Og da kan det være fint å sjekke med legen også først. I apotek så er det veldig viktig å være samarbeidsvillig, fordi du er aldri alene på jobb, du er alltid med kollegaene dine. Jeg har en kunde som sliter med å sove, og vi samarbeider ekstremt mye. Om det er noe jeg ikke kommer på i full fart, så spør jeg alltid kollegaen min, og da finner hun en løsning. Den da? Ja. Det er veldig viktig å kunne språk i apotek, fordi det kommer mange forskjellige kunder med forskjellige dialekter. Hei, hei! Og spesielt siden vi jobber i et apotek og skal selge medisiner og slikt, så er det viktig at kunden forstår deg, og du forstår hva kunden er ute etter. Hodepine, da er det enten vanlig Paracet eller Paracet Duo, som går også an å prøve. Da blir det den. Ja. Her ute i selvvalget så er det greit. Det er ikke så mye fagspråk, men bak der vi har reseptbelagte medisiner så blir det brukt litt fagspråk, så derfor det er viktig å kunne det også, spesielt når vi samarbeider med farmasøytene. Vi får selvfølgelig opplæring på skolen, men så lærer du utrolig mye også når du kommer ut i apotek. For å bli apotektekniker så må du gå en VGS-utdanning, og det innebærer at du går første året ditt på helse og oppvekst. Og så går du helse og service andre året ditt, og det siste året tar du apotekteknikerlinja. Vil du ha din pose? Ja, takk. Siste året, da blir man utplassert halve året, og da er man ute i apotek i hvert fall en gang i uken. Og som oftest så pleier man å få en sommerstilling også etter utplasseringsperioden. Så man kommer som oftest rett ut i arbeid. Jeg hadde anbefalt den jobben her til den som liker å snakke med mennesker, liker å lære nye ting, jobber med medisiner, har en egenskap for å forstå andre mennesker. Det er en veldig god og trygg arbeidsplass, og det er alltid behov for apotekteknikere rundt omkring.